Spørsmål til både Stoltenberg og Støre. Uavhengig om det angivelige droneangrepet mot Moskva i dag var reelt eller ikke, er dere bekymret for hvordan Russland og Putin kan svare på at russisk territorium tilsynelatende blir gjenstand for flere og flere angrep? Det må huske på at dette er en angrepskrig som makthaverne i Moskva er ansvarlig for mot et selvstendig naboland, mot Ukraina. Ukraina har rett til å forsvare seg. Retten til selvforsvar er nedfelt i FN-traktaten. Og vi som NATO-land har rett til å hjelpe, støtte Ukraina i å håndheve deres rett til selvforsvar. Det er president Putin, makthaverne i Moskva, som startet denne krigen. De kan også avslutte denne krigen. Nei. Jeg slutter meg til det Jens Stoltenberg sier, og så vil jeg i tillegg si at Russland er jo et land hvor vi skal lytte nøye til hva som kommer av uttalelser. Det er ikke frie medier til å følge opp og til å undersøke hva som skjer. Det er ikke alternative nyhetskilder til å vurdere opphavet for denne type hendelser. Jeg var sammen med president Zelensky i Helsingfors da noe lignende hadde skjedd. Og jeg mener det er stor troverdighet når han sier at hans jobb er å forsvare Ukraina. Og de må jo nå forsvare seg på natt og dagtid mot innkommende droner, missiler, som rammer sivile bygninger, sykehus, skoler. Det er deres hovedoppgave, og det er det vi støtter dem i.